fra Johannes 13. Og så skal vi lese der en tekst fra vers 1 i Johannes evangelium, kapittel 13, og fra vers 1 i Jesu navn. Det var før påskehøytiden, og Jesus visste at hans time var kommet, da han skulle gå bort fra denne verden og til denne verden til Faderen. Og som han hadde elsket sine egne som var i verden, slik elsket han dem til det siste. De holdt da måltid. Djevelen hadde allerede inngitt i hjertet til Judas, sønn av Simon Iskariot, at han skulle forråde ham. Jesus visste at Faderen hadde gitt alt i hans hender, og at han var utgått fra Gud og gikk til Gud. Da reiser han seg fra måltidet, legger av seg klærne og tar et linklede og binder det om seg. Deretter slår han vann i et fat og begynner å vaske disiplenes føtter og tørke dem med linkledet som han hadde bundet om seg. Han kommer da til Simon Peter, og denne sier til ham: «Herre, vasker du mine føtter?» Jesus svarte og sa til ham: «Det jeg gjør forstår du ikke nå, men du skal skjønne det senere.» Peter sier til ham: «Aldri i evighet skal du vaske mine føtter.» Jesus svarte ham: «Dersom jeg ikke vasker deg, har du ingen del med meg.» Simon Peter sier til ham: «Herre, ikke bare mine føtter, men også hendene og hodet.» Jesus sier til ham: «Den som er badet, trenger ikke å vaske annet enn føttene. Han er jo helt ren. Også dere er rene, men ikke alle.» For han visste hvem som skulle forråde ham. Derfor sa han: «Dere er ikke alle rene.» Da han hadde vasket føttene deres og tatt på seg klærne, satte han seg til bords igjen. Så sa han til dem: «Forstår dere hva jeg har gjort med dere? Dere kaller meg mester og herre, og med rette sier dere det, for jeg er det. Når da jeg som er herre og mester har vasket deres føtter, så skylder også dere å vaske hverandres føtter. For jeg har gitt dere et forbilde for at også dere skal gjøre slik som jeg har gjort mot dere. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, en tjener er ikke større enn sin herre, heller ikke er en utsending større enn den som har sendt ham. Om dere vet dette, da er dere salige, så sant dere gjør det.» Amen. La oss be. Kjære Jesus, nå har vi delt ditt ord sammen. Takk for ditt ord. Takk for du kom, Jesus, og vandret her på jord. Takk for du er det Guds lam som bærer verdens synd, som bar den bort, og som utslettet skyldbrevet, det som var oss imot, det som var skrevet med bud. Det tok du, Jesus, vekk i det du naglet det til korset. Og takk, Jesus, for du selv ble i selve skyldbrevet. Du ble gjort til synd. For oss, for meg, for den enkelte av oss som er her inne, Jesus. Fordi vi er synd og syndere. Og så ble du vår stedfortreder, Jesus, innenfor Guds vrede og dom. Det vil vi takke deg for. At du gikk den tunge vei til Golgata for vår skyld, Jesus. Det må du ha mange, mange takk for. Så ber vi deg nå om lys over ordet som vi har delt, og om vi kunne få lov å få et ord til hjertene våre i Jesu navn. Amen. Det var altså skjærtorsdag. Dette navnet skjærtorsdag. Jeg husker når jeg var gutt, så kjente jeg aldri hva det betydde, og det kan være vanskelig nok i dag å forstå hva skjær betyr. Skjærtorsdag. Men det er altså et gammelnorsk ord,
som kommer av et verb som heter skira. Og skira, som de brukte om å rense i det gamle norske språket. Og så er dette blitt til skjær, altså det en renselsestorsdag. Det handler om renselse og renhet. Og vi bruker jo ordet fortsatt. Vi snakker om rein og skjær glede, vi snakker om rein og skjær glede, eller vi snakker om rein og skjær ondskap. Altså, det altså noe som rent og udelt. Ordet kan også bety lys og ublandet, ekte. Og det også i slekt med ordet pur, altså det å være rent. Og ordet skjærtorsdag, begrepet skjærtorsdag, kommer da fra dette avsnittet som vi har lest sammen, hvor Jesus vasker disiplenes føtter, og hvor han sier til dem også, dere rene, men ikke alle. Og så starter avsnittet som vi leste med at det var få før påskehøytiden. Og Jesus visste at hans time var kommet da han skulle gå bort fra denne verden. Når vi leser evangeliene så ser vi det at disiplene de visste det ikke. Men Jesus han visste det. Han visste at det var derfor han kom. Og at det som han var kommet for å gjøre og oppfylle, det sto nå for døra. Jesus visste. Og så var det noen andre som vi også leser om som visste dette. Men det var noen som var døde for lenge siden. Det kan vi lese om i Lukas 9, blant annet. Når Moses og Elias viste seg sammen med Jesus på åpenbaringens fjell. Der står det at to menn sto og samtalte med Jesus, og det var Moses og Elias. Den ene levde 1200 år før Jesus, og den andre ca. 900-850 før Kristus. Og de visste hva Jesus var på vei til, for de kom fram på hans regning. Og der står der at de talte med Jesus om hans bortgang, som han skulle fullbyrde i Jerusalem. Det var viktig for Moses og Elias, at det som de var frelst på, det skulle nå fullbyrdes. Og hva skulle fullbyrdes? Jo, Jesus skulle gå bort, han skulle dø i synderes sted. Og så står det samme her, Jesus visste at hans time var kommet, da han skulle, hva skulle han? Han skulle gå bort. Han skulle dø i synderes sted. Men disiplene, de visste det ikke. Flere ganger når Jesus taler om at se, vi på vei, vi går opp til Jerusalem, og menneskesønnen skal lide meget av de skriftlærde og ypperste prestene, og bli korsfestet og dø, og stå opp på den tredje dag, så står det at de skjønte det ikke, og de forstod ikke hva han talte om. Men så sa Jesus til Peter at en dag skal du skjønne det. Og så er det sånn altså at i den gamle pakt så står alle de frelste og ser fram imot Golgata og det som skal skje. Og den skare som kommet inn i himmelen i den gamle pakt, de har bare ett syn fram imot det som skal skje. Og der i himlen har de fått full innsikt i det som skal skje. Det var nok ikke bare Moses og Elias som visste det. Men alle i himlen visste at nå Jesus på jord. Nå tiden kommet.
Nå vår frelser på vei til Golgata. Og så gikk han sammen med noen syndere som ikke visste det. Men så fikk de være vittne altså til noe som ble livsforvandlende også for disse disiplene og for alle frelste til alle tider. Og så kan vi i dag stå og se tilbake på det som har skjedd. Det har skjedd. Han døde der i mitt sted, i ditt sted, i Peters sted, i Johannes' sted, og til og med i Judas sitt sted. Og så tenker vi at Judas er den verste av alle. Men så retter Jesus lyset og lyskasteren inn i ditt hjerte. Judas var ikke verre enn meg og deg. Jesus, han døde for alle. Men det var en som ikke var rein av disse. For han visste hvem som skulle forråde han. Og ser du det går igjen her, Jesus visste. Han visste at hans time var kommet. Han visste at han skulle gå bort. Han visste om kampen han skulle gå igjennom senere på kvelden i Getsemane. Og han visste om fornedrelsen han skulle oppleve der foran Pilatus. Og foran Pilatus og foran ypperste prestene. Og til og med foran Herodes og alle disse som skulle vende seg mot Jesus. Og så visste han at han skulle gå ut i Golgata. Og så visste han at han skulle spikres opp på et kors. Og så visste han at der var den røver som skulle bli frelst, og en som skulle gå fortapt. Vi har å gjøre med en som er allvitende. På latin så heter alt omni. Og liksom i teologien så sies det altså om Gud og om Jesus at han er omni. Presente, det betyr at han er alle steds nærværende. Og så er han omnipotente, det betyr at han er allmektig. Og så er han omnisciente, det betyr at han er allvitende. Så vi har altså med en Gud å gjøre som er allvitende, allmektig og alle steds nærværende. Og Jesus, han er sann Gud og sant menneske. Han vet alle ting. Og disse tre begrepene, omnipotente, omnipresente og omnisciente, det er hentet ifra Salme 139. Vi skal lese noen vers der. I Salme 139, en salme. Til sangmesteren av David, en salme. Og der står det, Herre, du ransaker meg og kjenner meg. Han som vet alt, allvitende, allmektig. Enten jeg sitter eller står opp, så vet du det. Langt borte fra forstår du min tanke. Enten jeg går eller ligger, ser du det. Du kjenner nøye alle mine veier. For det er ikke et ord på min tunge. Se, Herre, du vet det alt sammen. Bakfra og forfra omgir du meg. Du legger din hånd på meg. Og når Gud legger sin hånd på deg, så er det, kan vi kanskje tenke, mange ville si at dette er trygt og godt å lese, at Gud liksom... Men vår Gud er en fortærende ild, sier skriften. Og når Gud legger hånd på noen, da er det ute med vedkommende. Det å legge hånd på, det er noe helt annet enn å holde sin hånd over.
Og så er det sånn at han som vet alt, som ransaker hjerter og nyrer, han vet om alle ting som er skjult i din tanke og i ditt hjerte. Og hvis vi går til åpenbaringsboka, så står det det, i alle disse sju menighetene som Jesus taler til, at jeg vet om dine gjerninger. Her står det til menigheten i Efesus, jeg vet om dine gjerninger og ditt arbeid. Til Smyrna, jeg vet om din trengsel og din fattigdom. Til Pergamum, jeg vet hvor du bor. Og til Thyatira, jeg vet om dine gjerninger. Og til Sardes, jeg vet om dine gjerninger, at du har navn av at du lever, men du er død. Og Philadelphia, jeg vet om dine gjerninger. Og Laodikea, jeg vet om dine gjerninger, at du hverken er kald eller varm. Det hadde vært godt om du var kald eller varm, men fordi du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn. Det sier han som legger sin hånd på syndere. Og så er det ute med oss. Jesus visste, og han vet. Og så står det det om han som ransaker hjerter og nyrer og kjenner vårt innerste vesen, og som gikk sammen med disse synderne her i 3 år, så står det i slutten av verset, som han hadde elsket sine egne som var i verden, slik elsket han dem til det siste. Det er syndere Jesus tar seg av. Og så står det i Hebreerne 13,8 at Jesus Kristus er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Jesus, han elsker fortsatt syndere. Og så holdt de måltid der den siste kvelden sammen med Jesus. Så var påskelammet slakta, og så var alt dette et bilde på han som er Guds lam. Og så satt de der altså 12 syndere, sammen med Jesus. Og så åt de påskelammet, og så delte Jesus sitt legeme og sitt blod med alle disse 12. Og så kunne en tenke når en leser evangelien at Judas gikk ut før nattværen, at han kunne ikke få nattværen, men han gikk ut etter. Har du tenkt på det? Dette er mitt legeme som er utgitt for dere. Dette er mitt blod som er utgitt for dere til syndenes forlatelse. Dette er mitt legeme, Judas, som er utgitt for deg. Og dette er mitt blod, Judas, som er utgitt for deg til syndenes forlatelse. Men djevelen hadde allerede inngitt i hjertet til Judas, sønn av Simon Iskariot, at han skulle forråde Jesus. Jesus visste at Faderen hadde gitt alt i hans hender, allmektig. Men Jesus kunne ikke frelse Judas.
For Judas han hadde allerede fått kjærlighet i sitt hjerte til noe annet enn til Jesus. Og så vet vi det at når vi leser om Judas, at det ble han bare til ulykke, denne kjærligheten han hadde til pengene. Det ble han bare til død og fortapelse. Og så var det en frelser som ga sitt liv og sitt blod i Judas sted. Det står noe i, som vi skal lese senere, i 1. Korinterbrev 11 om innstiftelsen der i nattverden. Om å ta seg vare. Om å ete og drikke seg selv til doms. Judas, han gjorde det. Han åt og drakk seg selv til doms. Der sammen med Jesus og de andre 11. For han var en hykler, han hadde ikke bruk for dette. Det Judas hadde bruk for, det var de pengene som det kunne generere å være sammen med Jesus. Og så hadde han allerede vært hos de ypperste prestene og de skriftlærde og gjort en avtale. Så det Judas der var ute etter var å få greie på, hvor skal du nå, Jesus, som vi kan få tatt deg? Og så vet Jesus alt dette. Han visste det. Og Judas visste det. Så er spørsmålet, visste Judas at Jesus visste det? Judas tenkte nok at Jesus ikke visste det. Men Jesus visste det. Så var det en nød i Jesu hjerte. Det står at dette skulle skje for at skriften skulle oppfylles, og så skjønner ikke vi dybden og rekkevidden av det. Men at Jesus ønsket at Judas skulle bli frelst, det trenger du aldri tvile på. Like mye som han ønsker at du skal bli frelst og nå fram. For når Jesus går til Golgata, og hans blod renner i synderes sted, så gjelder det alle syndere. Og det er min redning, og det er din redning, hvis ikke det gjaldt alle. Ja, hvis det var en som var unntatt. Hvis du er sannheten, så tenker jeg, da måtte det være med. Men der står alle. Og det er din redning. Og det er min redning. Så står det at Jesus reiser seg, og så kommer denne historien om fotvaskelsen. Da reiser han seg fra måltidet, legger av seg klærne og tar et linklede og binder det om seg. Og dette er jo en henvisning til ypperste presten på den store forsoningsdagen. Det jeg kan lese om i 3. Mosebok 16 om hvordan ypperste presten skulle kle seg i lin når han gikk inn i det aller helligste. Og inne der i det aller helligste, der skulle han gjøre soning med blod fra en lyteløs bukk, et lyteløst lam. Og hva dreier den store forsoningsdagen seg om? Den dreier seg om å rense det som er skittent, og ta bort synd, og gjøre soning for folkets synder. Det er det forsoningen og evangeliet dreier seg om. Så tar Jesus et linklede og binder det om seg, så slår han vann i et fat, og så begynner han å vaske disiplenes føtter. Og i jødisk og i gresk, romersk og i orientalsk kultur og tradisjon, så var det vanlig når en kom inn til et selskap eller en fest, at slavene,
De som var längst nere på rangstigen, de vaska føttene til de som var innbudt i selskapet. Så tar Jesus den laveste plassen av alle, og så kommer disiplene en etter en, og så vasker Jesus føttene deres, og så kommer han til Peter. Og hvor Judas var i denne sammenhengen, det står det ikke noe om. Men til og med Judas ser det ut til å være med i denne seremonien. Alvorlig å tenke på. Han hadde med Jesus å gjøre. Alle sammen hadde med Jesus å gjøre. Så kom han til Simon, og Simon Peter er på en måte litt mer oppvakt enn de andre. Dette er jo helt uhørt. Du skal aldri vaske mine føtter. Det burde være omvendt. Så sier Jesus, det du gjør, det jeg gjør nå, det jeg gjør forstår du ikke nå. Men du skal skjønne det senere. Peter sier til ham, aldri i evighet skal du vaske mine føtter. Det er litt av et ord han tar i sin munn. Aldri i evighet skal du vaske mine føtter. Jesus svarte ham, dersom jeg ikke vasker deg, har du ingen del med meg. Det var sant det Peter sa. Hvis Jesus ikke fikk vaske hans føtter, så skulle han aldri gjøre det i hele evigheten. Da ville Peter gått fortapt. Og da ville utsagnet hans blitt sant. Aldri i evighet. En evig fortapelse for Peter. Skal du vaske mine føtter? Og så konfronterer Jesus han med hva han er i ferd med å si. Dersom jeg ikke vasker deg, Peter, har du ingen del med meg? Og så slår dette inn i Peter. Det er alvoret. Evighetsalvoret, som han nettopp har tatt i sin munn, i en overdreven frimodighet og en kjødelig og syndig frimodighet. Og så blir Peter slått til jorda, og så sier han til Jesus, Herre, ikke bare mine føtter, men også hendene og hodet. Og så sier Jesus, den som er badet trenger ikke å vaske annet enn føttene, han er jo helt ren. Og så kommer dette alvorlige ordet, den alvorlige setningen, også dere er rene, men ikke alle. For, så er vi tilbake til dette, for han visste hvem som skulle forråde ham. Derfor sa han, dere er ikke alle rene. Så kan vi gå fram til kapittel 15, par kapitler lenger fremme. Da har Judas gått ut i mørket. Her står det når Judas gikk ut, at han reiste seg og gikk. Så står det disse tre ordene, men det var mørkt. Det var virkelig mørkt. Både bokstavlig og åndelig når Judas gikk ut fra nattverdsmåltid fra samfunnet med Jesus. Da gikk Judas ut i et evig mørke. Enda han satt der sammen med lyset. Men lyset fikk ikke skinne inn i hans hjerte. Så står det der i Johannes 15:3. Dere er alt rene på grunn av det ord som jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Der er det ikke noe forbehold. Der er Jesus sammen med 11 syndere, som alt er rene på grunn av det ord som jeg har talt til dere. Og så står det ikke, men ikke alle.
Du, Jesus, kjenner hjertene. Han vet hvem som lever med Jesus og har bruk for det han har gjort. Bli i meg, så blir jeg i dere. Og så tenker jeg, så tenker du, hvordan skal jeg bli i Jesus? Det er jo på en måte et bud, dette: bli i meg, så blir jeg i dere, ikke sant? Kan du bli i Jesus? Judas, han gikk ut, og de andre, de blei. Så vanskelig og så enkelt er det å bli hos Jesus. Når Judas gikk, så blei de andre. Og så blei de hos Jesus, og så blei han i deg. Så var det en forbindelse av altså mellom syndere og frelseren. Jeg sa til Tønnes at jeg ikke skulle tale så lenge, men han sa jeg kunne holde på litt, fordi at møtet ble kort heller, men jeg skal nesten slutte snart nå. Jeg skal bare si en ting til. Helt i slutten av denne teksten så står det at Jesus sier at vi skal vaske hverandres føtter. Hvordan gjør vi det? Hvordan vasker vi hverandres føtter? Det er bare en måte å gjøre det på, det er å forkynne evangeliet for hverandre. For jeg og du kan ikke vaske føttene til hverandre. Men vi kan fortelle om han som renser ifra all synd. Og så var det ett vers på slutten her, om dere, altså: en tjener er ikke større enn sin herre, heller ikke er en utsending større enn den som har sendt ham. Om dere vet dette, da er dere salige, så sant dere gjør det. Du kan se mer på den teksten, men hva er det som Jesus taler om, så sant dere gjør det? Det er altså dette å vaske hverandres føtter. Det er å forkynne evangeliet til hverandre folk. Ja. Både til oss selv og til hverandre. Det er ikke noe annet som vi kan hjelpe hverandre med. Og vi er salige, så sant vi gjør dette. Forkynne evangeliet til hverandre, og til mitt hjerte og til ditt hjerte. For saligheten ligger i evangeliet. Og hvis vi slutter å forkynne evangeliet til hverandre, så kommer vi inn under loven og under gjerningene og under alt dette som vi burde og skulle og må og føle på at vi ikke lykkes med. Men alt har lykkes for Jesus. Og din lykke, det er det som har lykkes for Jesus. Og din frelse, det er det som Jesus har gjort. Det vil vi takke deg for, Jesus, at du har gjort det alt sammen. Takk for det, Jesus, at du rensa disiplenes hjerter og liv ifra all synd ved det ord du talte til dem. Og så er du selve ordet, Jesus. Så er du Guds lam. Så er du frelseren, så er du stedfortrederen, så er du den evige Gud fra evighet og til evighet, og så er du den samme i går og i dag og til evig tid. Og i går og i dag og til evig tid så frelser du syndere, Jesus. Det takker vi deg for. Og det takker vi deg for i ditt eget navn. Og så ber vi, Jesus, om at du må hjelpe hverandre til å gjøre dette. Vaske hverandres føtter ved å peke på evangeliet. Og når vi forkynner evangeliet for andre, Jesus, så er det først og fremst en preken for vårt eget hjerte. Og så ber vi om at din ånd, som du har utgitt, må legge dette budskap og dette lys igjen og igjen inn i våre hjerter, Jesus, som vi må få se. Få se at det som er ved Sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Det er et himmelsk syn.
Og vi trenger dette himmelsyn. Ja, det trenger vi, Jesus. Vi trenger at du tar det av oss. Og det gjør du. Det vil jeg takke deg for. Amen.